Historien den at det har gått godt for oss i livet, og meg og min fru, vi tenkte på at vi kanskje skulle prøve å hjelpe noen som ikke hadde det så bra som vi hadde det. Kenya er et land i Øst-Afrika som har 50 millioner innbyggere. Av de så er 20% veldig fattige. Det vil si at det er 10 millioner mennesker i Kenya som har mindre enn 1 dollar til dagen i inntekt. Av de igjen så er det 20% som har mindre enn 10 cent å leve for. Så fattigdommen og nøden i Kenya er veldig stor. De har jo president, og det er jo et parlament, og det er jo demokrati. Men det er jo et veldig korrupt land. I 1988 startet vi barnehjemmet Good Hope med 10 unger. Vi ble med til Kenya for å se hva han har gjort, og der sto det et lite barnehjem som var halvferdig. Så vi begynte å søke etter et område, og da kom vi ut her vi er nå. Et område på 44 mål. Jeg kjøpte den tomten, og da var vi i gang. Da begynte vi å planlegge, og da har vi da bygd barnehjem, vi har bygd skole, vi har bygd en stor hall, og vi har en bondegård, en farm, hvor vi er så å si selvforsynt med mat. I start milking the two cows. By 6, I take the milk in the house for the children. Her kommer det unger inn som er veldig traumatisert, mishandlet, misbrukt. De har sett foreldrene slakta ned med marsjeter. De har opplevd det verste. Det er på en måte lyset har blitt slukket. Og så ser du når du kommer tilbake etter en måned kanskje, så ser du at disse unge menneskene har fått liv, og de har faktisk fått håp. Vi kan jo ikke hjelpe hele verden. Vi har jo bortimot 200 barn totalt. Og hver enkelt av de har vi egentlig reddet liv på. Vi har den filosofien at enten de er gode akademisk, eller de har andre gaver i livet, praktiske ting, så ønsker vi at den dagen de går ut av Good Hope, så skal de tro på seg selv, de skal ha klare mål, og de skal være med på å forandre sine omgivelser. Vi har jo en som heter Fredrik, som var på barnehjemmet før vi kom inn i bildet. Ja, det er et mirakel. Han ble i fjor som den yngste i Kenya valgt inn i parlamentet. Så Good Hope has made me who I am today. Og det forteller jo alt hvordan dette kan gå. Vi kan ikke hoppe av. Vi har forpliktet oss til å ta denne lille hånda og følge dem gjennom livet inntil de står på egne bein. Sånn som i dag, så kommer de her fra de er cirka 2 år, og så er de her til de er 15. Da går de videre over på high school, og da bor de på internat til de er 18. Så vi betaler alt frem til de er 18 år. Det kan vi garantere at alt som vi bruker i administrasjon, det er ingen som får 1 kroner betalt. Til og med vi har revisjon, vi har BDO som revisor både her og i Norge. Alt må du gjøre gratis for oss å støtte på at vi sier det at gir du 1 krona, så kommer 1 krona til barnet. Det fantastiske er at en tusenlapp her nede gir faktisk en unge både skolegang, mat og alt de trenger for en hel måned. Ungene, det prøver vi å finansiere via fadderskap, og der har vi alt for lite fadder. Her kan du få være med og gi et barn en ny fremtid, et nytt håp. Denne livsmotet hjelper et barn til å vokse opp og se at de kan gjøre en forskjell for sitt eget liv, for sine egne og for mange andre. Vi er ca. 50 ansatte på anlegget. Lærere, mødre, fedre. Så det er en stor bedrift. Etter vi er borte vekk, så må dette kunne gå videre. Hvis noen får en stein i hodet, så er det over ut. Sånn må det ikke være. Faktisk talt hver gang så jeg begynner å tenke på hva er det egentlig vi holder på med. Så når jeg kommer ned her så er jeg aldri i tvil om hva vi holder på med. Love to go around.